Ja, nå skal vi altså opp dit. Glemte headsetet, så det blir litt sånn ruglete. Godt tegn. Jeg kan lande på det her, da. Trehundre trappen din. Thank you.
400. Det er litt langt ned. Over halvveis. Halvveis. Yes. Jalla. Bare litt igjen. Og ut her hopper folk frivillig. Yeah.
800. Der nede så junior. Niehundre. Salt i øya. Å, Gud. Tusen så tjatt. Tolv minutter. Det ikke dårlig bare det. Nå skal jeg gå ned den. Ikke her. Det mulig.